hva skal man si, mirakler skjer i fotball også, for vi var vel rimelig langt nede torsdagskvelden. Ja, vi har vært fryktelig nede, og det kommer til å sitte i lenge, men det er jo ikke da verre enn at vi må komme oss opp igjen og slå tilbake, og måten vi slår tilbake på da, bare tre dager etterpå, er imponerende. Så vi jakta noen svar i dag, og vi fikk dem til gangs, så det var veldig, veldig godt å se oss se ut sånn som vi gjorde. Det var et godt Rosenborg som spilte oss lav i periode, men det lever vi greit med så lenge vi forsvarer oss skikkelig. Du sier langt nede og sliter, men hvordan klarer man å snu det? Dere har altså restitusjonstrening, ikke noe knallhard trening på fredagen, og kan du ikke ha knallhard trening i går heller, så et eller annet må ha skjedd oppe i toppen. Ja, nei, vi har nesten ikke trent, men vi har jo trent mentalt da, og snakket ut om det som var en fryktelig nedtur for hele garderoben, hele klubben, hele byen, og det altså, det er fort gjort å synslig synd på seg selv. Det snudde vi fort, og for det hjelper ingenting i fotball. Det hjelper ingenting når du skal prestere noen dager etter. Og det, som jeg sier, responsen til spillerne på det er bare, imponerende. Så de har jobbet godt. Trenerteamet har jobbet godt. Og derfor så vi ut som vi gjorde i dag, og det er bra. Helt til slutt, Tor Ole Føhman, som går på en ny uke. Han som da spilte sin siste kamp på Marienlyst i dag, kommer inn på og ja, er sånn Øyvind Storflo frispark. Ja, hva skal man si om det, og regien på det var bare, det var nesten ikke til å tro når du så den gikk i mål, og for en fotballspiller, for en karriere, for et punktum, for en opplevelse det må være for Øyvind, man blir rørt. Og da er det ekstra gøy å sitte på den benken delt bak oss her. Ja, og jeg har lengta og håpet på å få et sånt øyeblikk som det vi fikk i kveld. Det var siste sjansen for oss i år og for meg. Så langt, og det skal bli mange sånne i 2017, både håper og tror jeg. Og så nå ser vi fram først mot Haugesund, men så gleder vi oss til å ta fatt på et nytt år og en ny sesong.